Mange drikker utenlandske bobler til frokost på 17. mai og andre høytidsdager. Nå mener Fremskrittspartiet at de mange norske ambassadene rundt om i verden, som ofte serverer disse boblene og vinene, kun skal få lov til å servere norsk alkohol. Norsk fatøl og norsk sider skal altså konkurrere ut franske og italienske viner, og Helge Njåstad, stortingsrepresentant for Fremskrittspartiet, det du som foreslår dette her. Man blir jo fristet til å spørre hva galt med champagne, kava, fransk, italiensk vin? Nei, det ingenting galt med det, og så er det ikke sant. Jeg vil ha et absolutt forbud mot de andre produktene, men jeg vil at norske ambassader skal være patriotiske på norske produkt. Sånn som man har vært med sjømat lenge, der gjør man en god innsats med å servere laks og servere norsk sjømat, så synes jeg også at man skal promotere norske drikkevarer, og spesielt når man har produkt som norske sider, norsk akevitt, som er bedre enn mange av de utlandske, så blir det litt kunstig at norske ambassader skal servere... Men skal de gjøre det til alle måltider, til alle tider? Nei, men de skal bli mer patriotiske enn de er. Jeg har vært på Stortinget nå i 10 år og reist en del rundt i ambassader, og jeg registrerer at i norske ambassader så får man alt mulig fransk, italiensk, alt mulig. Men er man i utlandske ambassader i Norge, så er de veldig patriotiske. Du finner aldri en fransk ambassade som har noe annet enn fransk vin. Ingen italiensk ambassade serverer annet enn... Så da slo det meg at hvorfor kan ikke vi være litt mer patriotiske med også? Og så gir næringslivet i distriktet som produserer sider for eksempel anledning til å selge til norske stat, så kanskje de kan selge til utenlandske restauranter og at produktene blir mer kjent. Det er da jeg etterspør at UD må være mer patriotisk og ikke så firkantet. Ja, Heidi Nordbø Lunde, stortingsrepresentant for Høyre. Vil du offre champagnen og den utenlandske vinen? Nei, den må vris ut av mine kalde døde hender, som Charlton Heston ville sagt det. Nei, ja, du vet hva, altså, vi i Høyre vi er for valgfrihet og mot dyre byråkratiske pålegg om hva norske ambassader skal gjøre, men jeg er litt sånn Ole Brumm, jeg. Ja, takk, begge deler. Og jeg forutsetter selvfølgelig at norske ambassader gjør sitt for å promotere norske produkter og norsk næringsliv, uten at man trenger å komme med pålegg om det. Så jeg føler litt at det FRP egentlig foreslår er en løsning uten et egentlig problem. For det var jo vår regjering som i 2015 foreslo å endre alkohollovgivningen, som gjorde at norske bønder kunne selge alkoholprodukter fra egen gård, og det er jo fra 2016 og frem til i dag at vi har sett at salget på Vinmonopolet har økt med 800%, og at norsk sider nå vinner priser i utlandet og serveres på Michelin-restauranter. Så jeg føler på en måte at den norske sideren, vi skal promotere den, norske ambassader skal også selvfølgelig kunne servere den, men trenger ikke egentlig noe pålegg for oss å gjøre jobben sin. Ja, for det er jo litt interessant Fremskrittspartiet, altså påbud, formynderi, detaljstyring. Når ble det en del av deres prinsipper? Nei, det er jo ikke en del av våre prinsipp, men det er et viktig prinsipp for oss at norske ambassader skal promotere norsk næringsliv. Det er jo litt av derfor vi har utenriksstasjonene, det er jo for å være en døråpner for norsk næringsliv, så da burde jo ligge i ryggmargen deres. Jeg er helt enig med Heidi at FRP og Høyre har gjort masse, og vi er enige på mange områder, og denne saken her har jo Høyre sin Sveinung Stensland også løftet et år for meg faktisk, så det er vi bra enige om. Men poenget her er at... Trenger man et påbud? Man trenger en utenriksminister som sier at dette er viktig. Når jeg stilte spørsmål til Anniken Huitfeldt, så fikk jeg et byråkratisk svar om at dette var vanskelig, det var dyrt, og det var alle mulige bortforklaringer. Det er det som gjør at denne debatten nå er kommet, fordi at man svarte så defensivt. Hadde hun bare svart det som hadde vært helt åpenbart, at selvfølgelig så skal norske ambassader være patriotiske og gjøre hva de kan for å promotere norske produkt, så hadde denne saken vært grei. Men når man får et sånt byråkratisk svar om at det er så vanskelig, så burde man heller vært bekymret over at det er vanskelig å tilby norske produkter i utlandet, og legge til rette for at vi kan eksportere mer norske produkter i en stor verden. Ja, for Nordby Lunde, kunne ikke dette forslaget da kanskje ha vært med på å plassere Norge da enda tydeligere på vinkartet, og gjort at de måtte øke produksjonen enda mer, for eksempel? Dermed hjulpet arbeidsplasser og næringslivet? Jo da, men det gjorde vi jo allerede da vi foreslo denne endringen i alkoholloven i 2016, og det har jo lagt til rette for nettopp et industrieventyr i Norge, og det er jo høyresidens svar på en aktiv distrikts- og næringspolitikk som har ført til den suksessen dette her er. Men så er jeg, ikke for å forsvare regjeringen veldig, så skjønner jeg jo argumentet for at franske viner og italienske viner har stort sett store markedsandeler overalt, og de ambassadene kjøper det lokalt. Det Njåstad jeg opplever at han sier her, er jo at den norske stat skal bruke sin innkjøpsmakt til å kjøpe sider, og så selge det omtrent via ambassadene, og det tenker
tenker jeg vi må ha litt mer tro på både kvaliteten på norsk sider, som jeg tror kommer til å ta markedsandeler uansett, og på at markedsmekanismene her fungerer. Det selges, som jeg sa, allerede på Michelin-restauranter. Jeg tror at denne jobben vil ambassadene gjøre uten at vi trenger å pålegge dem å gjøre den jobben de er satt for å gjøre. Har dere regnet ut hvor dyrt dette forslaget blir? Jeg tror ikke dette blir så veldig dyrt hvis man sammenligner hva andre penger UD bruker på saker og ting. Så at å sende ned noen kasser med sider til ulike stasjoner, så har jeg aldri sagt at man skal selge alkohol på norske ambassader. Men jeg tenker at når man har næringslivsgjester, man har internasjonale gjester på norske ambassader, så kan det være en fin anledning til å si at se, vi har gode produkter på sider, vi har god laks, vi har gode produkter som gjør at kanskje norske næringsliv kan få flere kunder og få mer verdiskapning og mer arbeidsplasser. Det er jo det alle bør være opptatt av, og jeg hadde håpet at UD tenkte litt mer sånn og litt mindre på at dette blir vanskelig og byråkratisk. Ja, for akkurat å bytte ut sideren da, eller bytte ut champagnen eller boblene med norsk sider på mottakelser, det er vel, kan vel du være med på? Altså, jeg er helt overbevist om at du kan bytte ut norsk sider med hele vinkartet på en god Michelin-restaurant uten problemer og tilpasse det til den maten du spiser, for så god kvalitet har vi fått etter at Høyre og FRP i regjering åpnet opp for dette markedet, åpnet opp for norsk produksjon og norsklaget sider gjennom det og legge til rette for produksjonen av dette i distriktene. Så jeg tenker, som jeg sa tidligere, at dette her er en løsning som leter etter et problem og en mulighet som norske ambassader bør og kommer til å gripe med begge hender. Hvilke norsk sider passer best til land? Jeg synes jo sider fra Hardanger passer til alt. Jo tørrere, jo bedre til mat. Så jeg skal ikke si at en aktør foran noen andre, men og der finner jeg jo at nå etter vår regjering gjorde det, så kan man gå fra gård til gård og smake og prøve ut forskjellige ting. Så det er jo blitt et helt nytt eventyr etter FRP Høyre i regjeringen gjorde det. Norsk sider heller enn fransk champagne? Jeg sier som Ole Brom, han sa ja takk begge deler, men Ole Brom sa også at han ikke skulle være grådig, så han sa nei takk til brød, så jeg holder meg til Ole Broms filosofi. Takk skal dere ha, Heidi Nordby Linde, stortingsrepresentant for Høyre, og Helge Njåstad, stortingsrepresentant for Fremskrittspartiet.